Men altså, hjertelig velkommen til hver og en av dere. God fornøyelse, og da ordet ditt, Øystein. Tusen takk for det, Eli, og tusen takk for et fantastisk oppmøte i dag. Det er alltid spennende når man lager sånne faglige frokoster, for vi vet at det er en del som det ikke passer for i siste liten. Men vi har rett og slett sluppet inn alle vi hadde på venteliste, og det ser ut til å ha gått ganske bra. Jeg vet at noen av dere kanskje må stå, men det blir jo noen ledige plasser når panelet setter seg her oppe, så det er bare å gripe en av de stolene. Og så lager vi en bitte liten kunstpause når vi rigger til paneldebatten, cirka 8:50, fordi at da er det på tide å fylle kaffekoppen igjen og eventuelt forsyne seg med et rundstykke til. FIX er altså en enhet som tilrettelegger for aktivitet her på universitetet, men det er bare en bitte liten bigeskjeft som vi som universitet bruker strategiske midler selv på å kunne gjennomføre. Vår viktigste oppgave er å jobbe med partnere, med skoleeiere, med skoleledere og lærere i kommuner i hele Oslo-området. Og GEP-prosjektet som jeg nå skal fortelle om er et sånt prosjekt. Det er 5 kommuner. Det er 10 ungdomsskoler, og det er 20 ungdomsskolelærere med i det. Og dette som jeg gjør her er bare en presentasjon av det. På tirsdag skal jeg ut på en av skolene og sitte med lærerne og jobbe på bakgrunn av de funnene vi har gjort i prosjektet. Men jeg skal gi dere på 3 minutter en superrask fortelling om hva vi vet om norsk skole fra 2003 på IKT-området. Og når jeg sier hva vi vet, så mener jeg at det må på en måte være rapportert i et dokument som er gitt ut på et eller annet nivå. Dette er tidslinja på alt det som ITU, som ble Senter for IKT utdanning etter hvert, har gjort fra 2003 og fram til nå 2016. Dette spørsmålet om hvor mange timer har du brukt datamaskinen i siste uke, det har elever altså fått fra 2003 til 2016. Og da ser vi jo at videregående elever, de skyter oppover, mens altså 7. og 9. trinn har ligget stort sett her hele tiden. Men så er det altså bare ett trinn som er blitt undersøkt i 2016. Så fra 2013 til i dag har vi altså ingen offentlige undersøkelser om hva som skjer i norsk grunnskole med tanke på teknologiutvikling. Monitor skole er altså vårt nyeste dokument, og da skal det selvfølgelig legges til at vi har en uten forside her. Det kommer en ny monitor nå, 2019. Vi vet ikke noe om den etter enda, men vi vet at den kommer i 2019. Det har også vært gjort andre undersøkelser. En stor internasjonal undersøkelse som Norge valgte å være med på i 2013 heter ISILS. Det er en slags testing av elevens digitale ferdigheter på tvers av land. Og det er også altså før vi kommer til dette store tomrommet. Og så er det gjort regionale eller kommunale evalueringer. Dette er evalueringen av Bærumskolen, og den var ferdig for et drøyt år siden. Og så har følgeforskning, NIFU gjør følgeforskning i Asker, og det er altså en rapport som kommer som sluttrapport et eller annet sted rundt nyttår. I tillegg så kom det nå i mai en bok som heter Ny hverdag, Literacy praksiser i digitaliserte klasserom på ungdomstrinnet. Der var det en relativt stor følgeforskning i ungdomsskolen. I tillegg så gjorde det en nasjonal undersøkelse på hvordan det stod til i Norges land, og den har jeg fått utvekslet på en måte med Stavanger-miljøet som gjorde det. Og jeg kommer straks til det. For spørsmålet er, hva er det egentlig vi vet? Hva er det som skjer i det landet vi er i, når det gjelder at hver enkelt elev skal ha sin egen skjerm? Og i arbeidet sammen med Asker og Bærum, så har vi gjort en liten kartlegging basert på deres nettverk. Så har jeg på en konferanse som heter ASSS, det er aggregerte styringsdata i skolen, det er de 10 største kommunene, også fått KS til å gjøre en liten undersøkelse. Men med det som utgangspunkt så har vi nå begynt å sjekke på de 50 største kommunene. Og det er det Frida Thune som gjort. Og derfor så gir jeg klikkeren til henne. Og så har du en mikrofon der. Så da kan du kort vise oss hva vi har funnet så langt. Hei. Ja, jeg skal da prøve å si litt om hva vi vet om 1-1 i Norge. Og det er da en foreløpig oversikt, og det er veldig viktig at jeg husker ordet foreløpig når jeg ser på oversikten som jeg viser nå, fordi at dette er ikke et ferdig dokument, og det tror jeg nesten aldri det kan bli, fordi at det utvikles stadig vekk. Men her er da første
Og som dere kan se, så er det da noen gule tall, og det er da at vi rett og slett er litt usikre på tallkilden. Det er sikkert flere kommuner som kunne vært gule, men det er de som vi må undersøke litt mer. Og dette er da de 25 største kommunene på første slide her. Og måten vi har hentet inn informasjonen er at vi har fått veldig god hjelp fra Asker og Bærum. De har gjort noen spørreundersøkelser selv, eller spurt andre kommuner om deres digitale tilstand, og der har vi fått tall derfra. Så noen av de kommunene som dere ser her har vi fått ved hjelp av Asker og Bærum. Videre så har vi da gått inn på kommunens egne sider, sett på strategiplanet og på nyhetssaker for å se om, for noen kommuner har liksom skrivet nærmest på forsiden at før skoleåret 1920 så har vi en-til-en dekning med iPad i hele kommunen. Hvis vi da ikke har finnet på strategiplanet eller på kommunens side, så har vi tatt kontakt direkte med kommunene. Og hvis vi da går på neste side, så ser vi da her at det er noen røde tall, og det er da at vi ikke har tall, og vi er da i dialog med disse kommunene nå for å få tak i deres tall her. Og så, hvis vi går videre nå for å få en liten oppsummering av tallene som er her, så ser vi at de 50 største kommunene som vi har, innehar da 57% av alle landets elever. Så det er en slags majoritet, det er ikke overveldende, men da får vi, håper vi at det kan gi et bilde av liksom hvordan det digitale er i Skole-Norge. 20 av kommunene som vi har fått svar fra til nå har en-til-en-dekning i hele kommunen til alle sine elever. Og vi mangler da tall på ca. 4% av elevene, så vi håper at den foreløpige oversikten vi viser nå fortsatt kan vise noe av bildet. Og til nå så er det en 63% dekning av det digitale i de 50 kommunene vi har sett på nå. Og det kommer jo da til å øke litt når vi får flere tall. Litt på hva slags verktøy som brukes. Altså 40% så har de kombinerte løsninger, altså de både for eksempel har en datamaskin for ungdomsskoletrinnet, og så har de kanskje iPad for barnetrinnet. 30% har iPad, 23% har Chromebook, 6% har kun datamaskin, og så er det 1% som de skrev at de har nettbrett, men vi vet ikke da hva slags. Og det som er at vi er ikke ferdige med den oversikten. Det kan være at det er noen som sitter her fra noen kommuner og tenker det er feil tall, eller som ser på streaming og tenker det er feil tall. Og da vil vi veldig gjerne få de og få satt i gang en slags dugnad, sånn at vi kan få en ordentlig oversikt over det digitale, og vi vil utvide. Vi vil få tall fra flere kommuner. Altså en sånn hårete mål er for alle kommunene. Så vi vil gjerne at dere sender meg en e-post hvis dere har noen tall, det er vi veldig interessert i. Og så håper vi at vi får utvide denne oversikten ganske snart. Tusen takk. Og alle dere som nå har tatt bilder og legger ut på sosiale medier, skriv foreløpig også i tweeten eller på Instagram. En ting å se på det nasjonale bildet. Men det er klart at det er jo noe særeget norsk fenomen å gi en personlig skjerm til hver elev. Det har man gjort internasjonalt, helt siden man fikk bærbare datamaskiner, og det 20 år siden. Så hva vet vi egentlig om internasjonal forskning? Vel, vi har sett på det også, og det det i særlig grad Åslaug Bjerke som gjort, og derfor så skal hun ta dere gjennom de neste tre slidene for å vise hva vi har funnet. Hei, hei. Jeg tenkte egentlig bare kort skulle snakke dere gjennom den metoden som jeg har brukt når vi har begynt på den meta-reviewen vi jobber med nå. Først skal jeg bare presentere søkemotoren veldig kjapt. Vi har da brukt Eric, og den bruker vi fordi den eksklusivt lister innenfor utdanningsforskningsfeltet. Pluss så er det en liten personlig favoritt for meg at det er veldig enkelt å skille ut kun fagfellevurderte artikler. Vi har planlegger å gjøre to runder av søk. Den vi arbeider med nå, det er en såkalt meta-review, der vi har søkt etter artikler som allerede har gjort en litteraturgjennomgang av eksisterende forskning. Videre så kommer vi selvfølgelig til å gå dypere inn i enkeltstudier og søke litt bredere, men per nå så er vi på det øverste punktet. Og når jeg gjorde et søk, nå har datoene byttet plass i, men når jeg gjorde et søk 20. august, som er da reviewen er fra,
så fikk jeg opp 100 fagfellevurderte resultater når jeg søkte på one-to-one end review. Og det jo selvfølgelig ikke alle av disse som egentlig tar for seg NTN. Det mange som ser på teknologi i klasserommet, men som ikke spesifikt ser på NTN. Og det har vært en av våre seleksjonskriterier da. Når jeg gjorde et nytt søk nå 17. september, så ser vi at det har økt litt, men ikke mye. Bare til 113. Og for å da velge ut hvilke av disse 100 fagfellevurderte artiklene som burde være med i vår meta-review, så har vi bestemt at det måtte ta for seg en til en. Det måtte være en sammenfatning av tidligere studier for å få en bredest mulig oversikt. Og så måtte det være fagfellevurdert, fordi det et viktig sikkerhetsnett for oss når vi arbeider vitenskapelig. Og så ville vi ikke ha data fra høyere utdanning. Vi prøvde også å sile ut noe fra videregående øverste high school, men noe av det vil havne inne der, men det ikke mye. Og etter det søket, så tror jeg første runde, så fant vi 8 søk, eller 8 resultater, etter at vi gikk gjennom abstract og titler som var veldig relevant for oss. Ut av de så var det 4 som handlet spesifikt om NTN, så de gikk videre til neste runde. Etter gjennomlesning så fant vi ytterligere 3 reviewer som ikke kom opp i søkelista, men som vi fant ved gjennomlesning da. Så til slutt så endte vi opp med 7 av 13 vurderte studier, og de får dere opp i den lista her. De har et spenn på cirka 10 år. Vi fant, det kommet noen reviewartikler fra 2018-2019, men disse ser ikke spesifikt på 1-1. Så det nyeste vi fant om 1-1, det fra 2016. Og ved gjennomgang av de 7 reviewene som vi har med her, så kom vi frem til cirka 6 temaer, som Øystein skal fortelle dere litt mer om. Disse tingene kommer selvfølgelig ut på våre nettsider. Vi håper i løpet av dagen. Dette det som går igjen. Og disse 6 punktene gjør det mulig å rydde litt også i den norske debatten, håper vi. De 2 første dreier seg om politikernes ønske. Hvorfor skal vi drive på med å implementere? Og hvilke utfordringer det? Og dette skal vi snakke mer om i paneldebatten. Målet med implementeringen har jo alle som leser kronikker fått med seg at ikke alle lærere kan svare på stående fot bestandig. Men det altså en del av kompetanseheving av lærere at de kan svare på det spørsmålet. Men da må det jo faktisk være en ganske bevisst strategi i kommunen om hvorfor man gjør det. Den store debatten mange ganger ender opp med om det har en effekt på elevens læringsresultat, målt i prøver, en lukket målbart størrelse. Noe helt annet subjektivt. Hvordan opplever skolen nå? Når jeg har fått min egen Chromebook. Det et helt annet spørsmål enn om den eleven går opp en karakter, eller i forhold til hva den ville gjort hvis den ikke hadde hatt det på 10. klasse eksamen i matematikk. De 2 tingene der ofte i politiske dokumenter ikke veldig tydelige. Man sier bare bedre læring. Teknologibruk i klasserommet veldig interessant for oss som arbeider med hvordan mennesker skaper kunnskap sammen. Vi jobber ofte da ut fra et sosiokulturelt perspektiv på læring, og det en av de tingene man ofte ser på hvordan samtalen mellom elever, eller hvordan samtalen mellom lærer og elev foregår, og om den skaper kunnskap i en sosial interaksjon. Det skal vi også komme tilbake til, for Ingvild Rasmussen skal etter meg presentere et prosjekt som berører den type problemstillinger. Det siste selvfølgelig alle de debatter som dreier seg om klasseromsmiljøet. Hvem det som sitter og gjør andre ting enn det de skal? Hvilken plass skal mobiltelefonen ha inne i klasserommet, ute i skolegården, og så videre, og så videre. Det en veldig enkel måte å kategorisere på, men med disse 6 temaene så mener vi at vi kan bidra til å prøve å rydde også i den norske debatten. Det her kunne jeg snakket mye om på hvert enkelt punkt, men jeg håper, for vi kommer strukturere debatten etter de 6 punktene, og derfor så skal jeg bruke de siste minuttene av min taletid til en rask gjennomgang av den første delen som vi nå ferdig med i dette prosjektet. I gode eksempler på praksis, som GEP står for, så har vi altså observert 54 økter, til sammen 3200 minutter. Og da har vi vært på skoler som primært har enten Chromebook eller iPad. Noen skoler har hatt PC. Det 400 elever som deltar. Vi har intervjuet 14 ganger, lærere da individuelt eller i par. Og så har vi cirka 30
90 elevintervjuer, og da har vi hatt 2 til 5 elever I hver gruppe. Vi har også filmet, og det bitte lille kameraet der ting vi bare setter på pulten etter at elevene har gitt sin godkjenning til at det filmes selvfølgelig. Og da filmer vi ofte ikke bare én elev som jobber alene for skjerm, for det blir litt sånn døde data. Vi ser noe klikking skjer, men vi hører ingenting. Så veldig ofte sitter elevene ved siden av hverandre og jobber, snakker sammen og gjør 2 ganske like oppgaver på 2 forskjellige skjermer. Da filmer vi begge 2, og så får vi også med oss samtalen. Men det jeg skal vise dere nå 2 elementer fra dette prosjektet, og som de 2 første poengene som vi trekker fram. Å analysere disse videodataene tar betydelig lengre tid, og det kommer vi tilbake til før jul. I skolen så har ofte læreren liksom verktøy for å organisere en time. Og når vi på lærerutdanningen så sier vi at det bør være stor variasjon I en time, altså læreren bør ikke snakke I 60 minutter. Den der tommelfingerregelen på hvordan dette den kommer vel litt sånn fra John Hattie som sier at 2/3 av timen læreren helklasseundervisning, og 2/3 av den tiden igjen det læreren som snakker. Monologen relativt sterk I skolen som tradisjon. Men vi skiller mellom det og det vi kaller dialogisk, som Ingvild skal si litt mer om, og det altså der hvor elevenes innspill blir tatt ordentlig vare på av læreren, og med på å utvikle samtalen videre, og ikke bare et svar for å teste om de elevene som faktisk følger med gir riktig svar. Gruppearbeid sier seg selv, individuelt arbeid kan være en vanskelig størrelse å definere helt klart, fordi bruken av læringspartner sterk. Dette altså det ene poenget. Det andre poenget læremidlene. For det klart at når vi gjør undersøkelser 1-til-1-klasserom, så det ekstremt interessant å se hva miksen av verktøy og læremidler I de klasserommene. Vi skal gi dere noen eksempler også på det. Men la oss gå 15 år tilbake I tiden. Til innsamlingen av data I PISA Plus-prosjektet, stort prosjekt ledet av Kirsti Klette, kom I stand etter PISA-sjokket I 2000, og viste altså hvordan lærere I 144 timer på ungdomsskolen underviste og delta inn I arbeidsform. Her det ikke skilt mellom monologisk og dialogisk helklasseundervisning, kun helklasseundervisning, individuelt arbeid og gruppearbeid. 56%, tett opp til den der regelen vi hadde på tommeren I starten, så hopper vi 4 år til sammenhengen mellom undervisning og læring, Nordlandsforskning, 3 store rapporter, 256 timer med videodata. Vi har kun hentet ut ungdomstrinnet her, for at de ser på mer enn ungdomstrinnet. Igjen ser vi altså 63% helklasseundervisning, stemmer på en måte veldig godt med tommelfingerregelen vi har lært. Det siste et prosjekt som heter ArkoApp, som jeg ledet I 2013-16. Der har vi 12 case, og så har vi ungdomsskoledata på en stor undersøkelse, hvor vi spurte lærere hvordan var arbeidsformen I siste time. Det mange metodiske problemstillinger med å fremstille 3 prosjekter sånn som det. Det vil jeg ha sagt, og man kan ikke si at dette empirisk presist. Men jeg bruker det som en illustrasjon over de 15 siste årene, når jeg nå kommer til hva vi har sett på 54 økter I GEP-prosjektet. Da nemlig dette her, som vi har opprettholdt, og disse 2 kakene som vi også har opprettholdt, skiftet til dette. Og da kan man spørre mange spørsmål. Har dere vært på helt spesielle skoler? Og svaret ja. Vi har ikke vært på gjennomsnittsskoler. Vi har vært på skoler som skoleeier har plukket ut, og så har skoleleder plukket ut 2 lærere. Dette ikke representative klasserom I norsk skole, men det klasserom hvor elevene har jobbet 1-til-1 I minst et år, og de har lærere som veldig gjerne vil teste ut for eksempel ideer knyttet til tverrfaglighet, som vi nå vet kommer I fagfornyelsen. Jeg sier ikke at det men jeg sier at det kan være representativt for den type klasserom vi I større grad kommer til å få I ungdomsskolen når det gjelder arbeidsformen. Men det alltid farlig å si det, fordi at det kan godt tenkes at det tar en annen retning. Men dere har jo nå rukket å lese kakene. Og det individuelle arbeidet går altså betydelig opp. Dialogisk helklasseundervisning det lite av, mens det monologiske holder seg cirka
sånn som det er. Det er altså her det har skjedd en endring. Så må vi inn i videodataen og se hva egentlig dette store individuelle kakestykket er. Og nå skal vi se litt kjapt på to case. Disse blir presentert i mye bredere omfang om 2,5 måneder. Jeg lovte dere en annen inngang også til dette. Det er nemlig å se på læremidler og læringsressurser. Et læremiddel, og her går det på intensjonen til det material som er lagd. Et læremiddel er lagd av noen som har tenkt skole når de lagde det. Men når noen skriver en kronikk, så tenker de ikke på kompetansemål i samfunnsfag i 10. klasse. De skal skrive en kronikk, men læreren ser at denne kronikken passer i samfunnsfag i 10. klasse. Derfor så er det jo alltid spennende å være lærer, fordi at alt kan bli læremidler, men da må læreren gi det en innramming, mens læremidlet har en innramming i seg selv. På den andre siden så kan vi tenke at vi har et innhold, og vi har et verktøy. Word er strengt tatt ikke et læremiddel. Word er et tomt ark som du kan begynne å skrive i, og med det arbeide med å utvikle kompetanse i en læringssituasjon. Og når vi da prøver å se på to ungdomsskoler, og dette er min siste slide, så begynner jeg i Chromebook-land. Og da er det Google, da er det Google som gjelder. Og da har vi sett da på læremidler. Hva brukes da i noen timer i et prosjekt? Vel, det er ikke noen lærebøker. Det er internettkilder og YouTube. Og så er det masse forskjellige typer software for å lage det produktet som elevene skal sitte igjen med. Hvis vi da ser på timene, for at vi har to stykker som observert i hvert klasserom, og den ene har sittet og tatt tiden på hva slags arbeidsform læreren lagt opp til på ulike tidspunkt, og den andre har sittet og sett på hva er det slags type programmer, læremidler som blir brukt akkurat nå. Dette her er da en lærer som har det vi ofte vil snakke om som bra på lærerutdanningen. Det er en stor variasjon i timene. Læreren er ofte inne og sier noe om hvordan dette her blir gjort. Vi kan ikke si at denne timen er bedre enn en time som er annerledes strukturert. Fordi at vi har ikke dette som en kontrollgruppe, nei, en testgruppe, så en kontrollgruppe ved siden av, men vi kan si noe om variasjon ved å gjøre denne type undersøkelser. Og da ser det sånn ut på kakenivå med det her. Og det er klart at når du aggregerer sånn som jeg har gjort med ulike case opp til den store kaka jeg hadde i stad, så sier den egentlig ikke så mye. For det er stor variasjon i de klasserommene vi er i. Men til sammen så får vi altså en ganske stor andel individuelt arbeid. Hvis vi så ser på en iPad-skole, så er det forskjellig. Dette er en annen type tverrfaglig prosjekt. Her jobber elevene over tid med samme oppgave, men i ulike typer timer. Vi er både inne i naturfag, vi er inne i matematikk, og vi er inne i kunst og håndverk. Men oppgaven er på en måte den røde tråd i oppgaver som løses i de timene. Og her igjen, relativt stor andel med individuelt arbeid. Og dette er det de lagde. De jobber altså med målestokk i matematikktimen. Og så i kunst- og håndverkstimen så blir det målestokk i et program som heter SketchUp. Da må de innom PC-en, for SketchUp finnes ikke på iPad. Og så til slutt så blir det altså et hus bygd i riktig målestokk, lyssatt med en lyskrets, og alle vet jo at vi må lære om likestrøm og vekselstrøm i ungdomsskolen, og da kan man demonstrere hvordan det gjøres ved å lage den lyskretsen og lyssette huset som er tegnet ut i matematikktimen og skapt i kunst- og håndverkstimen. Og sånn ser da læremiddelmiksen ut. En blanding av det digitale og det analoge, men altså ingen bøker, ingen type programmer som er utviklet spesielt for det her. Jeg kan diskutere om SketchUp er et skoleprogram, det skal jeg gjerne være med på. Og heller ikke så særlig mange kilder utenfor. Så hva skjer videre i GEP-prosjektet? Vel, i dag presenterer vi på nett en sak om digitalisering som tar utgangspunkt i den store reviewen. Og så lager vi etter hvert et dokument knyttet til det. Men så gjør vi først og fremst arbeidet dette her som utviklingsprosjekt. Så på tirsdag så kommer jeg til en skole og diskuterer de tingene vi har funnet, og tar opp ulike problemstillinger knyttet til den internasjonale litteraturen med lærere, slik at de får spørsmål. Og alle de spørsmålene kommer til å ligge ute på nett, slik at enhver skoleeier og skoleleder kan hente der og lage opplegg som er tilpasset sin skole, ettersom hvor langt de har kommet i digitaliseringen.